Kjære årsmøte og dirigenter. Jeg skal snakke litt om sentraliseringens pris. Jeg bor nemlig der hvor alle har tenkt å bo fremover, tydeligvis. Vi vasser i folk. Jeg bor i Ullensaker kommune, altså vertskommunen til Gardermoen. Og det er krevende, altså, å bo i en kommune som skal ta imot denne veksten. Veksten i Ullensaker kommune, der legges det til rette for nye bydeler på fra 10 til 15 000 nye innbyggere stadig vekk. Det er bygdene deres, det, som skal flytte til oss. Vi trenger det ikke. Vi har folk nok. For hva er konsekvensen av det her? Jo, det går utover matjorda, selvfølgelig. Det går utover oppvekstvilkår for barn og unger. Det går utover skolestruktur og hvordan skolen skal fungere. Det går utover barnevern og sosialhjelp. Det går utover trafikkavviklinga, både på tog, som er stappfulle. Det går utover på vei, som det, altså at det tider ikke er mulig snart å komme fram. Du må planlegge veldig godt. Og det er ikke interessert i å være, eller bo et sted hvor du liksom skal leve i kø. I et land som har god nok plass til alle. Det at folk skal bo også i loppekasser, som på prospektet ser ut som de har sol døgnet rundt og havutsikt, selv på Romerike, så er det jo fantastisk at utbyggerne har så mye de skulle sagt i planleggingen av hvordan samfunnet vårt skal utvikles. Det er veldig raske endringer. Hva skjer med folka? Hva skjer med demografien? Og hva skjer med nettverk, det å ha familier, det å ha velfungerende folk? Senterungdommen har snakket litt om det å være velfungerende folk i dag. Det å planlegge vekst, og ha en vekst som det går an å leve med, det er kjempeviktig. Og jeg synes det at Senterpartiet skal bruke litt tid på å definere vekst. Hva ønsker vi med veksten? God distriktspolitikk og bruk av hele landet, det er vi vel så avhengig av i sentrale strøk som dere i distriktene er. Og hvem som skal styre utviklingen fremover, må vi ta virkelig tak i. Det er også at Avinor skal finne ut når det er lurt å bygge ut en tredje rullebane, det kan ikke vi finne oss i. Her snakker vi klima i bøtter og spann, men å fly, det skal vi visst drive fryktelig mye med. Oslo Akershus står nå for veksten, eller står nå for vel halvparten av veksten som skjer i hele landet. Vi klarer ikke å ta imot dette. Hjelp oss!